Du kan skriva hesen bogi. Þessi bogi, hesen bogi. This bow, denne boe. Og öllum málum. Tui òsne av føreskun hesen bogi. Sier du, til å skriva du hesen bogin, det ikke tostande bunte. Det bunte òsne om du bare sier hesen bogi. Og her hever du i en endingina som kommer fra åren hin eller hin. Bogi hin, bogin. Utsyne. Hetta utsyne. Skriva du hetta utsyne vi onkunnet, så det akkurat som hesen bogi. Einaste måneden at bogin hever en en bundna ending, hvis det bunte. Stendur året utsyne vi så hever du en ending til å være bunte. Kona, ikke om det er bunte. Skriver du konan, så det bunte til en ending. Hvem kommer hon? Tann, hon kommer fra tann. Så det en. Ikke konin, det er kalkin. Men det konan. Tann konan. Hvor det med overinn? Det opprunnen til det madur hin, madurin, meavurin, hin meavur. Det kalkins definitive artikelen. Thann kona, kona thann, konan. Thann det kvenkins definitive artikelen. Ja. Men navnår som enda vi i, og i stånden. Hvis du skriver deg, og du ikke endelig hever bundet deg, hesen boje, sjåen hever du ikke ett, drongat i ett, det er året drongat i ett, men det kan være hesen boje, men ettersom du kanst skriva hesen boje, så kanst du òsne skriva hetta høve, ha øve i. Hetta føre, F-Ø-R-I. Hetta utsyne, U-T-S-U-N-I. Vi omgår nette. Det er helt rævelige, kjelige og forargelige til at føringar så fibrilsker at ette. Øysene de som halda seg doa seta da, de gjeila opp det. Og de bare ute etter at jeg viser hvor så vel de doa, og klar til å skjøte andre nye hvis de har glemt å sette etter. Ja. Men, til dømes bor, det onga i ending, til øyder øyt bor. Skriva du hetta bore, B-O-R i, skal det hava edd? Ja, det hever alltid edd. Men a hesum bore, hever ongi edd. Du tek kvarjun fall. Skulle det være haft en bunda ending, så hei det må være a hesum bore nun. Men a hesen bore, eller hetta bore, det var alltid i et ending. Men hesen boje, ettersom det ikke pjøres til å ha en ending, men det kan standa som bare hesen boje,
tog kunne öll annor år som vi halda skulle hava edd i endan, ta det anker du kunne hava edd i endan. Som enda som hava en i en i-ending, som de tror som er nevnt i her, høve og føre og utsyne. Hetta utsyne, UTS-17-I-N-I. Ongjett. Og jeg har sagt her kvui. Jeg har sagt her kvui. Hetta land, eller hetta lande, du kan skriva begge. Det er ikke nekka for gjørst vi skriva bare hetta land. Ja. Hesen boje. Hetta høve. Hetta føre. Hetta utsyne. Ja. Men ongen i ending ui åren. Hetta blaue. Det hett skriva du, hvordan skal jeg skriva hetta blaue? Det hev det edd, ja, det edd. Du tar øyter blau. Det stovneren, til ånga i ending her. Du skriva du hetta blaue, ja, det edd. Men det et navnår som hever en i-ending? Og du ivast om skal edd være her litt. Ta det så løys. At du kan skriva det vi edd, eller at du kan skriva det utan edd. Og begge rødt. Øynaste måneden at skriva du hetta føre vi edd, så det dobbeltbundet. Du kan skriva hetta F-Ö-R-I, vi ångon edd. Akkurat som av danskun som du kan skriva denne utsikt, eller denne utsikten. Her er ikke måneder. Denne utsikt til en utsikt. Denne utsikten til bare dobbeltbundet. Og samme hatt det vi utsyne. Hette utsyne til det samme som denne utsikt. Hette utsyne vi ett det samme som denne utsikt den. Så tid som kallar det kunne til tid som drøm om å være malpolitister, de må helt få tykkere få reglene på plass. Det har en regel til ikke hava forstå igjen. Det er så pura sikker i. Så jeg sier akkurat som at jeg ikke fyrte kun. Jeg hadde det rett, så har jeg bakt med fyrte kun, men det var ikke rett. Det var faktisk ikke annet hva det snakker om. Det er virkelig skam, må jeg si.